kong Rikard Løvehjerte er god, rettferdig og klok. Men nå som kongen er borte, står sinnene i kok. Prins Johan tar vårt land. Sitt! Vi har kommet for å gi dere mat på bordet og frihet og ro i landet. Og derfor så er vi blitt enige om at det fra nå av er best at vi følger mine lover. Sherwood, Sherwood, nå er vi kommet til Sherwood. Fredes, fredes, skogen for den som er fredes. Ned med prins Johan! Ned med prins Johan! Ned!